Hei på folkens, hjertelig velkommen tilbake til Nerix her. I dag så det faktisk ikke noe spill. Det skulle egentlig vært Minecraft, men det det ikke. Ok, så i det siste så har jeg dukket opp på Twitch og drevet å streame litt. Hvis du vil se mer av det, så vil jeg gjerne vite det. Men det en annen ting som, som jeg driver å tenke litt på, som egentlig plager meg litt. Og det litt det at jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre på YouTube. Jeg litt sånn... Jeg har lyst til å gjøre masse, men ideene mine strekker kanskje ikke til. Det er masse man kan gjøre. Jeg har jo de tre ordene mine, spill, vlogg og underholdning. Og spill og vlogg har jeg gjort. Men underholdning? Nei, det har jeg ikke gjort så veldig mye om. Jeg har gjort litt challenges. Så, hva skal jeg egentlig finne på den kanalen her? Det er jo en YouTube-kanal, og det er jo min YouTube-kanal. Og jeg kan jo egentlig gjøre hva jeg selv vil. Men jeg vil gjerne høre fra deg. Hva ville du syntes hadde vært interessant av hva jeg hadde gjort? Det behøver ikke være spill, det kan være andre ting. Så hvis du har et forslag, så putt det i kommentarfeltet. Så håper jeg at jeg kan få noe fornuftig og bra ut av det. For hvis du har lagt merke til det, så har det kommet veldig mye vlogger fra meg det siste. Og det er jo fordi at jeg rett og slett ikke har visst hva jeg skal gjøre. Jeg har hatt veldig mye å gjøre med flyttinger, og det har tatt veldig lang tid. Men, uansett, jeg på YouTube, og jeg tilbake, og jeg har flyttet, og jeg har bedre nett, og jeg kan streame og alt sånt. Og det veldig kult. Men, jeg vil gjerne ha tilbakemelding fra deg. Hva skal jeg finne på? Hva skal jeg gjøre på YouTube? Hvis du har en idé, legg den igjen i kommentarfeltet, så snakkes vi. Abonner, lik, alt er gratis. Og så... kommer det kanskje noe stort snart. Ha det bra.